Hei, nå er jeg i Dalmatia. Bak meg så er Vellebit-fjellkjeden. Strekker seg fra Rijeka til Split. Det har vært en lang dag. Vi har reist med bil i 3,5 timer. Og nå er vi da i Dalmatia. Men jeg vil at dere skal vite det, at jeg lever et helt normalt liv. Jeg har skiftet olje på bilen til Marina, oljefilter, og så har jeg hjertet med noe flytting, og så har jeg bygd noen møbler, og det er litt, det er bare helt normalt vanlig tilværelse. Men jeg har det jo mye bedre her. Enn hvordan det var den siste tida i Norge. Så da